Dette er flaut. Ikke nå! De skal jo bytte. Han er fra Norge. Han er ikke fra Norge da. Jo da. Han er ikke fra Norge. Kan jeg bytte bak? Nei. Han er fra Drars i Norge. Han er ikke fra Oslo. Eller Sandfjord eller noe sted vi vet om. Kan vi gå kjempeflert? Hvorfor er de så sure? Hallo, fordi de er midt i byttinga. Vi er jo i veien. Stina, vi skal være. Stina! Unnskyld, kan du ta til deg meg? Ikke noe! Ikke bra! Kan vi gå nå? Nei, kan du ta bilde med han? Det var det han sa.